Velkommen skal dere alle sammen være til dette hydrogenseminaret til minne om tidligere LO-leder Hans Christian Gabrielsen. Hans Christian hadde et sterkt ønske om et slikt seminar, og derfor ser både LO og NO veldig takknemlig for at dere er til stede her i dag, og det samme gjelder alle som følger denne sendinga via strømmetjenestene. Før jeg gir ordet til LO-leder Peggy Hesten Følsvik og NO-sjef Ole-Erik Almlid, så skal vi få en rask innføring i dagens tema, og det er spesialrådgiver Kjetil Staalesen i LO som tegner og forteller. Hydrogen er overalt. Atom nummer 1. Sola vår, som er forutsetningen for livet på jorda, består av 2/3 hydrogen. Det er plass til enorme mengder energi i hydrogen, og når vi forbrenner den, blir den til vann. Selve ordet hydrogen betyr den som lager vann. Det betyr at med hydrogen som energibærer og drivstoff kan vi fjerne alle utslipp i forbruksleddet, også der vi ikke kan elektrifisere direkte. Langtransportskip, jernbane og en del industrielle prosesser, ja, europeiske gasskraftverk kan kjøres utslippsfritt på hydrogen. EU har vedtatt at andelen hydrogen i Europas energimix skal opp fra 2-14% innen 2050. Det betyr enorme muligheter for norske kompetansearbeidsplasser i norsk industri. Vi må omstille oss til å produsere utslippsfritt hydrogen, både fra naturgass fra Nordsjøen i kombinasjon med karbonfangst og lagring, blått hydrogen, og ved å trekke hydrogenet rett ut av vann ved hjelp av elektrolyse, grønt hydrogen. Hvordan gjør vi det? Vel, dette er vann. H2O, den formelen husker du fra grunnskolen. Et oksygenatom bundet til 2 hydrogenatomer. Men ved å sette strøm på, så kan vi faktisk skille dem. Da får vi hydrogen, og vi får oksygen. Begge deler nyttige gasser som vi kan bruke, og i tillegg oppstå varme som vi kan bruke for eksempel i fiskeoppdrett. Det er mulig å se for seg en lang rekke prosesser med utgangspunkt i norsk bærekraftig hydrogenproduksjon. Av hydrogen så lager vi dessuten ammoniak. Hvordan? Vel, ammoniakmolekylet består av 1 nitrogenatom og 3 hydrogenatomer. Så når du har H, så kan du knytte det til N, du i heddalet, ved å sette strøm på. Ammoniak er svært energitett, og du kan fylle det på en tank og bruke som drivstoff på langtransportskip. Det ligner jo på sånn som vi gjør i dag, men i stedet for røyk, sot og CO2, så slipper skipene ut bare vann. Ammoniak inngår dessuten i kunstgjødsel, som jorda er helt avhengig av for å brødfø befolkningen. Ved å bruke norsk fornybar kraft i prosessen har vi effektivt fjernet utslippene hele veien fra produksjonsfasen til forbruksfasen, og vi har skapt en utslippsfri verdikjede. EUs målsetning om omstilling til hydrogen var enormt ambisiøs allerede før Russland invaderte Ukraina. Behovet for alternativer til russisk olje og gass er enormt. Produksjon av grønt hydrogen alene kan bety 10-20 milliarder kroner i omsetning for norske bedrifter allerede i 2030. I 2050 er det estimert at omsetningen for norske bedrifter kan bli 70-300 milliarder kroner. Jo, du hørte riktig. Det er et enormt volym. Produksjon av utslippsfritt hydrogen og ammoniak krever enormt med fornybar kraft. Det har vært Norges store fortrinn i over 100 år, og det forblir en forutsetning for at vi skal klare å etablere en ny grønn kompetanseindustri på det norske fastlandet, som vil gi Norge eksportinntekter og arbeidsplasser, og bidra til grønn omstilling og politisk stabilitet og sikkerhet i Europa. Ja, ja, det er flott med en applaus, og det er et komplisert tema, men du verden for et viktig tema det er. Peggy Hesten Følsvik, du skal få lov til å ønske oss skikkelig velkommen og innlede, så hvis du kommer opp her. Takk for det, Terje, og hjertelig velkommen alle sammen.
Sist onsdag så var det ett år siden Hans Christian gikk bort, så alt for tidlig. Og vi kjenner fortsatt på sorgen etter å ha mistet arbeiderbevegelsen sin store, vennlige kjempe. Men i dag så er vi også stolt og glad for at vi har fått til dette arrangementet, som Hans Christian så sterkt ønsket å få gjennomført, men som vi aldri rakk å gjøre sammen med ham. Han var glødende opptatt av samarbeid og dialog, og derfor så var det også et naturlig valg for oss å gjennomføre dette seminaret i nært samarbeid med NHO. Jeg satte stor pris på at Hans Christian skapte en svært god relasjon til NHO og til Ole Erik. Og det er jo noe som jeg også har nytt godt av når jeg så brått måtte tre inn i rollen som leder av Norges største arbeidstakerorganisasjon. Og så skal dere få høre fra Ole Erik Almli etter meg. Men også relasjonen til myndighetene, trepartssamarbeidet, sto helt sentralt for Hans Christian. Og både statsministeren og næringsministeren skal si noe etterpå. Rett nok så blir det digitalt, for de har lagt budsjettkonferansen sin til akkurat disse dagene. Men vi får høre også fra deg. Og vi skal også høre fra flere av de største industrielle aktørene her i landet. Og ikke minst så var Hans Christian opptatt av samarbeid utover landegrensene. Planleggingen av dette seminaret, det startet faktisk i samarbeid med tidligere LO-leder i Sverige, Karl-Petter Thorvaldsson, som nå er Sveriges næringsminister. Så jeg er svært glad for Karl-Petter, eller Kolle, som vi kaller deg, at du har tatt turen hit til oss i dag, for du har jo faktisk sammen med min forgjenger litt av skylda for at det er hydrogen som er tema på dagens konferanse. Så gode venner, verden har rett og slett blitt et mørkere sted på grunn av krigen i Ukraina. Og denne krigen har mange konsekvenser. Først og fremst selvfølgelig for de som står midt oppi det. De som nå opplever grusomme krigshandlinger på nært hold. De som frykter for livet. De som flykter fra livet. Og de som nå må bøte med livet. Men så har denne krigen også andre konsekvenser. Også på lengre sikt. For Norge, på grunn av vår geografiske beliggenhet, men også Norge som energinasjon. Og vi kan og vi må bidra. En raskere utbygging av også fornybare energikilder til erstatning for russisk olje og gass fremover vil bli svært viktig for hele Europa. Og dessuten så har vi fortsatt en stadig mer alvorlig klimakrise som vi kan og som vi må bidra til å løse. Så utfordringene står i kø, dere, og det haster. Her i dag, sammen med dere, så hedrer vi Hans Christian med å sette fokus på framtiden, på de nye industrielle mulighetene og på de nye grønne arbeidsplassene som vi må skape. Akkurat sånn som Hans Christian hadde villet det før. Velkommen, alle sammen. Tusen takk skal du ha, Peggy og Ole-Erik Almli. Du er allerede introdusert, sjefen i NHO, Ole-Erik. Vær så god. Takk for det, Terje. Vi er i dag samlet for å minnes en god venn, en sterk og visjonær leder og en stor samfunnsbygger. Og samarbeidets mann. For det vi snakker om i dag er samarbeid. Og vi skal i dag snakke om et tema som har skiftet brant veldig mye for. Det å skape arbeidsplasser og nye grønne elektriske verdikjeder, grønne arbeidsplasser, spesielt basert på hydrogen, som er temaet i dag.
Og vi skal videreføre et arbeid. Og stikkord, kjære venner, samarbeid. Hans Christian var en av arkitektene bak LONOs energi- og industripolitiske plattform, som vi la fram for et år siden. Der skal jeg lese en formulering som beskriver dette, og ingen skal bestille oss for å drive med poesi, men likevel hør på disse setningene. Hør på denne setningen. Storskala, dette skal vi ha, storskala produksjon av hydrogen og ammoniakk for klimaomstilling av egen industri- og transportsektor og som eksportløsning. Mulighetene for grønn og blått hydrogen må kobles, viktig, og utvikling av infrastruktur avgjørende. Det var ikke poesi, men det var hele essensen i det vi snakket om. Bygge verdikjeder på hydrogen og ammoniak, grønne verdikjeder som skal bidra til norsk industri og eksport. Og vi skal se både blått og grønt hydrogen. Og i helt ånden til Hans Christian, som han sa, så er det samarbeid som gjelder. Det er samarbeid mellom bedrifter, vi kommer til å møte bedrifter i dag, som kanskje ikke har samarbeidet så mye før, men som gjør det nå. Godt tegn på samarbeid. Vi kommer til å se trepart- og topart samarbeid i praksis. Dette jobber jo vi for hver dag, og det er så viktig at trepart- og topart samarbeidet fungerer hele tiden. Og vi kommer til å se samarbeid mellom land. Gleder meg til å høre næringsministeren si litt mer om dette. Peggy var inne på bakteppet. Det er trist bakteppe. Det er tøft å se for mange. Lidelsene påvirker oss alle sammen. Og det ser mye som vi skulle vært foruden. Men det ser også noe positivt i kjølvannet dette. De av dere som fulgte nyhetsbildet forrige uke så hvordan EU tar grep, Repower EU, er at man egentlig så gjør man det man har sagt før, man gjør det mye raskere. Det er helt sikkert på at næringsministeren, svenske næringsministeren, skal være inne på. Så vi har et EU som er ambisiøst, og som ønsker å gjøre det raskere enn de hadde sagt tidligere. Hva betyr det? Jo, det betyr blant annet at hydrogen er en av løsningene. For hydrogen ble nevnt spesielt som et veldig viktig virkemiddel for å få ned utslippene, og for å sikre at Europa er selvforsynt uten å være avhengig av Putin og Russland. Så vi møtes i dag i en situasjon hvor sikkerhetspolitikk har blitt næringspolitikk, og næringspolitikk har blitt sikkerhetspolitikk. Og for oss er det viktig. Og det bør være en ytterligere motivasjon for oss alle sammen, å utnytte de unike fortrinnene Norge har. Og det unike samarbeidet vi har, for å være ledende på hydrogen. Og det krever infrastruktur, det krever arbeid inn mot ny teknologi, det krever kraftproduksjon, det krever krafttilgang. Og det er mye som skaper plass for at dette blir en stor suksess, men det kommer til å få til. Og som vi hørte på videoen, potensialet er kjempestort. I det vi kalte grønne elektriske verdikjeder, som jeg og Hans Christian jobbet også tett sammen på, så snakker vi mellom 70 og 300 milliarder kroner i omsetning i 2050. Og min påstand, etter det som har skjedd de siste ukene, er at det potensialet når vi raskere, og vi kommer til å nå det i øvre sikt. Så dette er store penger for Norge, og dette er mange grønne arbeidsplasser. Så vi snakker store muligheter, og vi kommer til å høre mer om CCS, vi kommer til å høre mer om ammoniak, og de prosjektene som mange bedrifter allerede i gang med. Hvis Hans Christian hadde stått der, jeg skal ikke ta på meg og si hva han hadde sagt, men jeg tror han hadde sagt noe sånn. Dette må vi få til. Dette må vi få til. Så har han kommet og sagt, dette må dere fikse. Og vi må samarbeide om det. Så jeg synes vi skal gjøre som Hans Christian hadde sagt. Fiksit, vi fiksit. Takk for meg. Tusen takk, Ole-Erik. Ja, dette skal vi få til. Dette skal vi få til. Peggy nevnte det. Det er budsjettkonferanse på Klekken. Det gjør at statsminister Jonas Gahr Støre har mer enn nok å holde på med i dag. Men han har spilt inn en hilsen til oss som vi skal se og høre nå. Kjære alle sammen. Det å delta på dette hydrogenseminaret til minne om Hans Christian Gabrielsen vekker mange følelser hos meg. Fortsatt. Sorg og savn et år etter Hans Christians bortgang. Men det er også et element av glede og stolthet, for dette arrangementet er,
bokstavlig talt i hans ånd. Mitt nære samarbeid med Hans Christian lærte meg å kjenne et menneske som brant for arbeidsplasser, arbeidsfolks rettigheter, industri, rettferdighet og bærekraft. Og det er nok derfor han var så engasjert i hydrogen, som med svært lave eller ingen utslipp vil være viktig når vi skal omstille oss som samfunn. Og ikke minst når vi skal gjennomføre et nytt grønt industriløft, kutte utslipp, skape jobber. Og regjeringen deler dette synet. Hans Christian påvirket hvordan vi lager et program. Nå opplever vi at flere selskaper sjastes friskt innenfor hydrogen i Norge og utenfor, og det er bra. Og vi ønsker å bidra til å få både tempo og industrialiseringen enda mer. Noe av det første vi gjorde da vi overtok regjering, var å øke satsingen på hydrogen i statsbudsjettet for i år. Det er også en viktig del av samtalen med våre internasjonale partnere. Som i Tyskland, en av våre viktigste energipartnere, og ikke minst overfor EU, hvor hydrogen er en grunnstein når vi fremmer norsk teknologi og kompetanse innen nye grønne verdikjeder. Her kan gassen vår, med fangst og lagring av CO2, spille en ny viktig rolle. Så vi skal ikke stoppe der, dere. Vi skal videre. Og for å komme videre er vi helt avhengige av å fortsette det gode samarbeidet mellom ansatte, næringsliv og staten. Dette trepartssamarbeidet som jeg vet at Hans Christian verdsatte og bidro til. Med de dyktige ansatte i industrien vår, i næringslivet, som med sin kompetanse bidrar, så er de den avgjørende ressursen for overgangen til lavutslippssamfunnet. Med et næringsliv som gjør investeringer i teknologi og forskning, og som finner nye markeder for hydrogen. Og med staten som med gode rammevilkår og et virkemiddelapparat kan bidra til teknologiutvikling og kostnadsreduksjoner. Så selv om det er en som vi mangler her i dag, så er jeg glad for å se oss alle samlet for å diskutere den videre satsingen på hydrogen. Det ville Hans Christian ha nikket til, bidratt til og heiet på. Så tusen takk og lykke til for at dere forbereder fremtiden og former den slik dere gjør i dag. Vi sier takk til statsministeren. Det bordet i Klekken sitter, på Klekken sitter også Jan Christian Vestre, som jo er næringsminister. Men han har også spilt inn en liten tale til oss. Kamerater, familie og venner av Hans Christian. Kjære alle sammen. Hans Christian var en høyreist kjempe. Ikke bare i egen skikkelse, men også det han sto for. Hans brennende engasjement for at alle mennesker skal ha like muligheter, et trygt og godt arbeidsliv for alle, og betydningen av internasjonalt samarbeid og solidaritet, det ruver. Alltid formidlet med ro og vennlighet. Aldri med fakter og høylytthet. Alltid imøtekommende og hyggelig mot alle. Hans Christian sto fjellstøtt i det sosialdemokratiske budskapet om å jobbe sammen, trekke alle med og samle kreftene. Da kan vi skape store ting sammen. Vi lykkes ikke med store utfordringer en og en. Vi lykkes når vi samler oss, ser etter gode kompromisser og ikke krangler for mye. Det er da vi oppnår fremgang sammen. Hans Christian var et stort forbilde for meg, og selve definisjonen av HLV. Raus, omtenksom og ærlig. Klok, lyttende og samlende. Visjonær og handlekraftig. Vi savner Hans Christian. Den grufulle krigen i Ukraina kaster nå mørke skygger over hele verden. Norge fordømmer på det sterkeste Russlands militære angrep på Ukraina. Angrepet er et alvorlig brudd på folkeretten, og det får dramatiske konsekvenser for befolkningen i Ukraina, kvinner, menn og barn. Flere spør om konflikten vil få konsekvenser for norsk næringsliv i tiden fremover. Mitt svar er at vi foreløpig vet lite om hvordan dette vil påvirke norsk næringsliv på lengre sikt, men at det er klare tegn på at enkelte bedrifter, ikke minst i Øst-Finnmark, som har utstrakt samarbeid med russisk næringsliv, merker dette godt. Sanksjonene vil kunne ramme de enkelte bedriftene på ulik måte. Listen med oversikt over EU-sanksjoner er per nå på ca. 600 sider. Det vil også ta tid før vi ser virkningene av restriksjonene.
Jeg kan love at vi arbeider så raskt vi kan for å iverksette de nye sanksjonene så snart som mulig, og vi er rede til å stille opp for næringslivet også for å komme gjennom denne krisen. Vi er mange her i dag som deler Hans Christians visjon om et felles industriløft inn i det grønne skiftet. Vi skal skape jobber i hele landet, øke de grønne fastlandsinvesteringene, styrke eksporten og kutte klimagassutslippene. Sammen med næringslivet og partene i arbeidslivet skal vi nyindustrialisere Norge og legge grunnlaget for grønn omstilling, økt verdiskaping og mer eksport. Nye grønne eksportindustrier skal blomstre overalt i landet vårt. Og samtidig skal dette bidra til at verden når sine klimamål. Det er eksportsolidaritet. Innen 2030 skal vi derfor øke eksporten utenom olje og gass med 50%, samtidig som vi kutter utslippene i hele økonomien med minst 55%. Utgangspunktet dere, det er godt, men tempoet må økes betydelig. Vi må tenke stort, og vi må tenke raskt. Vi må komme i gang, og vi må gjøre det som er mest effektivt. Med verdens beste folk og kompetanse, tilgang til ren kraft, og den norske modellen og trepartssamarbeidet har vi store muligheter til å forbli en industrigigant nå grønn. Det vil kreve at vi har en mer helhetlig tilnærming til det offentliges investeringer, kostnader og inntekter. Vi må se brukene av midler på kort sikt i større grad opp mot gevinster på lang sikt. Det er slik vi investerer på fremtiden. Statsministeren har bedt meg om å ta et samlet ansvar når det gjelder regjeringens arbeid med det grønne industriløftet. Det jobber vi nå intenst med. Vi er i gang med et veikart, eller den store industrialiseringsplanen som jeg liker å kalle den for, som helt konkret skal vise hvordan regjeringen sammen skal jobbe for å oppnå våre ambisjoner for det grønne industriløftet. Vi legger et løp for hvordan staten i tett samarbeid med næringslivet skal få fart på de nye grønne industriprosjektene fra ord til handling. Da må vi lage en offensiv nasjonal plan, og vi må tørre å satse. Eksempler på prosesser er blant annet arbeidet med en batteristrategi vi nå jobber med, et forsterket industrielt partnerskap med EU som våre europeiske venner er veldig interessert i å få til, alt sammen for å speede opp overgangen. Vi skal inngå partnerskap som forener utslippskutt med næringsutvikling, og vi skal bidra med kapital og annen risikoavlastning. Når det gjelder organiseringen av dette arbeidet, er rammevilkår og virkemidler i dag spredt i en lang rekke departementer. Derfor etablerer vi nå et tett samarbeid på tvers av de berørte departementene, og de er det 10 stykker av, og det er Nærings- og Fiskeridepartementet som leder og samordner dette. Og så kan jeg love at partene i arbeidslivet, LO-familien, industrien, akademia, NHO og alle våre andre gode venner skal bli godt og grundig involvert i dette arbeidet. Vi er godt i gang. Vi gjennomfører nå en serie temamøter om grønt industriløft som ledes av statsministeren selv. Det første møtet er allerede på fredag, og vi gleder oss til å få flere konkrete innspill. Så har vi særlig store ambisjoner når det gjelder hydrogen. Fordi hydrogen kan gi store utslippskutt, økt verdiskaping, nye arbeidsplasser i Norge, og det kan bidra til å bruke naturressursene våre. Derfor er vårt mål at vi skal lage en sammenhengende verdikjede for hydrogen, der produksjon, distribusjon og bruk utvikles parallelt. Det er fortsatt behov for å utvikle teknologi og kutte kostnader langs denne verdikjeden. Sånn er det alltid med det som er nytt. Og vi må gjøre det for at hydrogen skal bli konkurransedyktig, sikkert og et tilgjengelig alternativ. Det er jeg helt sikker på at selskapene som er her senere i dag vil si mer om. Som statsministeren var inne på, i årets budsjett har vi blant annet bevilget godt over 200 millioner til forskning på infrastruktur og knutepunkter for hydrogen. Over en halv milliard til Enova i grønn omstilling i næringslivet vil bidra med risikoavlastning. Og dette er midler som vil bidra til utslippsreduksjoner, teknologiutvikling, ikke minst innenfor hydrogen. Og der er det også satt av nesten 10 millioner kroner i budsjettet til en ordentlig utredning av dette, slik at vi får et godt kunnskapsgrunnlag som kan hjelpe oss å ta beslutninger som tar dette fra ord til handling. Det mangler ikke på mål om dette i Norge. Nå må vi komme i gang med hydrogenproduksjonen. Vi jobber sammen, vi trekker alle med, og vi samler kreftene. Dette blir tidenes grønne industriløft. Hans Christian var en stor samfunnsbygger og en inspirasjonskilde for dette arbeidet, og i fellesskap skal vi fullføre den oppgaven Hans Christian brant så sterkt for. Tusen takk for oppmerksomheten.
Takk til næringsministeren, den norske næringsministeren, og det helt åpenbart at det skust med planer som skal virkeliggjøres. Heldigvis er det ikke budsjettkonferanse i Sverige. Jeg tror i hvert fall ikke at det det i dag, og vi er veldig glad for at Carl Petter eller Kolle Thorvaldsson har tatt turen fra Stockholm til Oslo. Pegge nevnte det allerede. Du og Hans Christian jobbet nært sammen med også dette prosjektet, og derfor er det en glede å gi ordet til deg. Vær så god. Takk så mycket. Trots att ni hör så va. Tack för inbjudan och en sak vet jag säkert, det här hade Hans Christian gillat jättemycket. Att träffas och prata om välfärdsekonomi och den gröna omställningen, det låg Hans Christian väldigt varmt om hjärtat och vi samarbetade runt i flera år. Det började egentligen med att jag retade Hans Christian, som vi ofta gör mellan Norge och Sverige, och jag sa till Hans Christian att hur länge kan ni leva med att vara en av världens största exportörer av olja och gas och kalla er för gröna? Någonstans finns det ju en bortre gräns för det där. Och han sa, nej, vi har många projekt, vi har många tankar. Och det slutade i ett väldigt nära samarbete där Hans Christian kom till oss i Sverige och jag var här och tittade på utvecklingen. Och det är väldigt bra idag som näringsminister i Sverige att ha fått uppleva de idéerna som inte minst Hans Christian lotsade till. Till exempel med samarbetet med Equinor som ju LO hade väldigt nära och deras projekt att både samla in koldioxid från sopförbränning här i Oslo och i konsumentfabriker. För övrigt just nu i Sverige så behöver vi samla in från sopförbränningen i Stockholm och från Cementa på Gotland. Så vi kopierar rakt av det ni gör i Norge. Det är ju väldigt bra med det svensk-norska samarbetet att vi har ju liknande idéer, vi har ett liknande näringsliv och vi kan ju göra väldigt mycket gemensamt. Jag kan säga också att den svenska utvecklingen i industrin går nu i ett rasande tempo. Det är enkelt att vara näringsminister i Sverige just nu. Det vanligaste samtalet i departementet är någon som vill investera några mångmiljardbelopp någonstans i Sverige. Jag vet att utvecklingen ser liknande ut i Norge och liknande faktiskt också i Finland. Och vad beror det på? Är det för att helt plötsligt världen har vaknat och insett att Norge, Sverige och Finland är så bra som vi verkligen är? Eller är det något annat? Jo, utgångspunkten som alla vet är ju tillgången till fossilfri el. Varje investering som ska göras för den nya gröna omställningen ska den göras i ett annat europeiskt land, då måste man först få fram fossilfri el. Sen kan man börja med sin produkt. I Norge, Sverige, Finland så har vi ju gjort omställning för fossilfri el i våra system. Så man kan helt enkelt kapa en del i utveckling i de här bolagen. Och i Sverige så har det resulterat i vi kallar för en industrirevolution. Och det roliga med vår industrirevolution är att den framförallt är i norra Sverige. Vi har ju haft långa problem med sysselsättning och stora utflyttning från norra Sverige. Och just nu har vi vänt upp och ner på Sverige. Så de som har lägst arbetslöshet i hela Sverige, det är Västerbotten som är näst längst upp. Och näst lägst arbetslöshet är i Norrbotten. De län som innan i alla tider har haft störst problem med arbetslöshet. Och vad är det som har hänt? Jo, det är utveckling av fossilfri industri som ligger bakom. Och en av dem har ni säkert hört talas om, jag har själv jobbat med det under förra året, det är att göra det första fossilfria stålet i världen. Det är en av världens största utsläppare utav CO2. Det är ungefär 11% av Sveriges CO2-utsläpp kommer från att göra stål. Och där har man just sedan 2016 forskat på en ny metod där man istället för att addera fossilt kol i Göteborgs 4 i järnmalm adderar med vätgas. Man vätgasreducerar järnmalmen till ett material som heter järnsvamp som sedan räcker med en elektrougn för att kunna tillverka stål. Och sen förra sommaren då gjordes den första fullskaliga i pilotanläggning försöket i Luleå.
och det har fallit väldigt väl ut. Och kunderna till vår stålindustri står på kö och köpa det fossilfria stålet. Så inte nog med att man kan klara en process, utan man kan dessutom ta 20-30% mer betalt för fossilfritt stål. För världsmarknaden vill ha fossilfritt stål. Så det stora stålbolaget i Sverige, SSAB, presenterade för en månad sedan att man tidigare lägger nu planen för fossilfritt stål i hela Norden. Från 2045 till 2030, alltså korta tiden till med 15 år. Och det är bara på grund av marknaden. Det finns bättre ekonomi i omställd industrin innan. Och det bästa i kråksången det är att det här görs i ett bolag som heter LKAB, ett statligt ägt bolag, som lovar att göra järnsvamp till hela sin export också. Så 93% av all järnmalm som används i Europa kommer ju från Norrbotten. Och då lovar man till 2030 att man kan göra det som järnsvamp och exportera den råvaran. Så kan alla andra länder istället ha en ljusbågsugn som drivs med elektricitet. Så kan man göra fossilfritt stål i alla stålanläggningar som vill betala det extra priset som man tar för järnsvamp. Och samma utveckling i Norge och Sverige är ju runt batterier. Ni har fått nya investeringar. Vi har än så länge fått 3 stycken stora batterifabriker. Den största av dem ligger i norra Sverige, i Västerbotten, i en stad som heter Skellefteå. Kommer att skapa mellan 4 och 5 000 jobb i Skellefteå. Den andra bestämdes för en månad sedan. Den ska ligga in till Göteborg, i Volvo Göteborg. Och den tredje kom för 2 veckor sedan i Borlänge, också i norra Sverige. Så det, bara på några månader så har det presenterats ungefär 10 000 nya jobb i framväxande batteriindustri. Och jag vet att det ser likadant ut i Norge. Vi börjar göra saker utav koldioxidutsläpp. Där har Norge och Sverige en stor fördel. Det är nämligen att mycket av våra koldioxidutsläpp är ju komna från pappersbruk och träprodukter. Alltså biogen eller fossilfri fossilutsläpp. Och nu börjar man forska och vår värmepanna i Uppsala har gjort ett avtal med SAS, med Vattenfall och ett amerikanskt bolag om att börja ta ur koldioxiden ur skorstenen, alltså samla in det, men använda det som energi att göra ett flygbränsle. Så tar vi 19% av alla icke-fossila utsläpp i Sverige och gör om till flygbränsle, så kan vi byta ut allt fossilt flygbränsle i hela både svensk inrikes- och utrikestrafik. Eftersom vi har en liknande industri i Sverige så finns det ju dessutom en möjlighet här också. Alltså, pappersbruken börjar tjäna lika mycket pengar på sina utsläpp som på sina produkter, därför att intresset för fossilprodukter är så stort i världen. Gissa om Hans Christian hade gillat att höra det här. Det här liksom, vi ligger rakt i vad han hade sagt om livet, att det är så här vi ska göra i nära samarbete. Och då kommer slutpoängen av detta. Allt det jag har beskrivit fordrar vätgas. Allt det jag har beskrivit fordrar vätgas. Och vi pratar inga små volymer vätgas. Bara för att göra fossilfritt stål så måste vi producera vätgas av 55 terawattimmar el. Det är lika mycket som de svenska kärnkraftverken ger i el. Så det drar väldigt mycket elektricitet att göra omställningen. Och utan vätgas som regulator i systemet, utan att göra om det till vätgas, så är det omöjligt med vindkraft. För det blir så stora upp- och nedgångar. Det är en bra kombination som vi har i Norge och Sverige med vattenkraft och vindkraft. Det är perfekta. De gifter sig så väl eftersom man kan stänga av vattenkraften när det blåser och tvärtom. När det inte blåser startar man vattenkraften. Det är den bästa kombinationen. Hela världen skulle önska sig att ha den norsk-svenska energibalansen. I Sverige också, använder vi också, som ni vet, kärnkraft. Ungefär knappt 60 terawattimmar om året så har vi som basenergi. Men det räcker ändå inte. Så just nu forskar vi på storskalig lagring av vätgas. Och i hybridprojektet i Luleå och i Norrbotten ska vi bygga 3 stycken vätgaslager som ska kunna lagra 3 veckors vätgasproduktion för fossilfritt stål. Så vi pratar om jättebergrum som ska lagra vätgas.
för att undvika strömningar mellan när det blåser och inte blåser så mycket. Och här behöver vi mer gemensam forskning och utveckling. Och Norden skulle vara perfekt att forska och utveckla ny teknologi runt den framväxande vätgasekonomin. Jag ser framför mig industriprojekt, jag ser framför mig utbildningsprojekt. Varför inte samverka om att utbilda de allra bästa och ha de allra bästa utbildningsplatserna på nordisk bas när det gäller utveckling av vätgasekonomi. Vi är också runt batteriföretag där vi har den första masterutbildningen i batteriteknik på Uppsala universitet. Men eftersom det ser liknande ut i Sverige och Norge, varför inte starta fler gemensamma utbildningar för en framväxande industri? Så utan vätgas så kommer vi inte att klara omställningen utav att bli fossilfritt samhället till 2045. Och det är både industriella processer, det är som direkt bränsle till exempel i tunga transporter, men det är också en viktig del av att balansera över upp- och nedgångar i vinden i den takt vi bygger ut ny vindkraft. Flygbränsle har redan beskrivit, det kommer nya produkter nästan varje vecka. Vi ser ju också, inte minst från skogsråvaror, att det utvecklas nya material och nya system runt skogsråvaran hela vägen. Och där som du nämnde så har vi också ett intensivt samarbete mellan de europeiska länderna. Och om behovet är stort i Norden att göra vätgas så kan ni ju tänka er vad det blir i länder som idag är beroende av rysk naturgas och rysk kol för sin energisektor. Det här kommer vara en av de snabbast växande branscherna i Europa om vi ska lyckas med den gröna omställningen och om vi ska göra oss oberoende av rysk gas och olja under de kommande åren. Och jag ser framför mig att Norge och Sverige har en unik möjlighet att gå längst fram i den här gröna omställningen. Sverige och Norge kan göra saker och visa andra länder att det är både ekonomiskt möjligt, göra omställning på marknadens villkor, betalt av näringslivet, men där forskning, utveckling är sånt vi kan samarbeta mellan stat och näringsliv om. Och som sagt, det var det här Hans Christian jag pratade att vi skulle göra ett seminarium om och nu är det seminariet äntligen här och jag ser fram emot att vi fortsätter att samarbeta runt vår vätgasekonomi också i framtiden. Tack så mycket. Tusen ska du ha för att du tog dig tid till att komma. Det är lavet en liten minnebok av Hans Christian som LO gärna vill att du ska få. Tack, ja, tack så jättemycket, tackar. Var snäll. Tack så mycket, tackar. Blått hydrogen, industriella möjligheter. Irene Rumlhoff, hon är koncerndirektör i Equinor och hon är direkt med oss nu. Hej, god eftermiddag allesammen. Kan ni höra mig? Ja, jag sa jag tar henne. Tusen tack för invitationen att vara med här idag. Detta seminarium så ser jag en jättefin måte att hedra Hans Christians minne på. Han har en stark stemme som mange av dere har nevnt allerede for norsk industri, og vi i Equinor minner han som en entusiastisk pådriver for fremtidsrettet industriarbeidsplasser, og derfor så passer det jo veldig godt å komme og snakke om blå hydrogen og de mulighetene rundt det i dag. Men før jeg setter i gang så lovte jeg mannen min å si at denne blåveisen ikke kommer fra han, bare så dere vet det. Så, men la meg gå i gang. Skal vi se, nå skal jeg prøve å flytte. Der kommer det. Vi har nettopp lagt bak oss to svært krevende år preget av covid-pandemien, og så gikk vi sørme rett inn i en krig. Men og det var mange som spådde med inngangen av covid-perioden at det ville bremse det grønne skiftet og klimaambisjonene. Men nå, to år inn og forhåpentligvis på vei ut, så er det vel heller det motsatte som har skjedd. De siste årene, og spesielt de siste årene og i oppløpet mot COP-samlingen i Glasgow, så har vi sett en flom av såkalt netto null eller net zero mål i 2050, og det har vært et felles ønske
om å bruke alle disse covid-støttemidlene til å styrke oss i forhold til klima. Og per i dag så er det vel mer enn to tredjedeler av alle land i verden, inkludert Kina, som har et netto null-mål. Og de fleste store selskaper, inkludert oss selv, har også kommittert oss til null utslipp i 2050. Og selv om disse ambisjonene varierer litt i kvalitet, så er det jo ingen tvil om retningen. Og denne netto null-debatten, den har løft oss opp på et helt annet nivå. Og verden, vil jeg si nå, erkjenner at vi trenger andre virkemidler enn fornybar strøm. Det er ikke lenger tilstrekkelig å dekarbonisere kraftsektoren. Vi må angripe og de segmentene som er vanskelig å dekarbonisere, sånn som tung industri, og ikke minst industri. Tidligere så man at mange hadde mål om 80% reduksjon innen 2050, 75% og så videre. Det førte til at svært mange, og kanskje de fleste, valgte å definere seg inn i den gruppen av de 20-25% som ikke trengte å gjøre noe. Men nå er det rett og slett ikke noen plass å gjemme seg lenger, og alle må med. Jeg nevnte krigen litt innledningsvis, og det gjenstår jo å se hvordan den vil påvirke sentimentet. Tidlig å si, men foreløpig så er det i hvert fall veldig mye som tyder på at energisikkerhet trumfer kanskje klima, men jeg tror jo at klimadebatten vil bestå i andre enden også. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre først, det var egentlig å bruke litt tid på industri og industrien sine klimautfordringer. Og dere har jo vært inne på det allerede. Det kan ofte være fristende å tenke at hvis vi bare introduserer fornybar energi, sol og vind, og at det er nøkkelen da til også det å kommunisere den industrielle sektoren. Men det er ikke tilfellet. For veldig ofte så kommer de industrielle utslippene, og de utgjør noe sånn som 25% av verdens utslipp. De kommer som et biprodukt av de kjemiske prosessene i industrien. Et godt eksempel på dette er sementproduksjon. For to tredjedeler av utslippene kommer fra den såkalte kalsineringsprosessen, hvor CO2 blir splittet ut av kalkstein og danner såkalte klinker. Så CO2-en kommer altså ikke som en funksjon av forbrenning av hydrokarboner, men som en funksjon av den kjemiske prosessen. Så elektrifisering eller fornybar industri er ikke løsningen. Og bare for å sette dette i perspektiv igjen, hvis man kun ser på sementindustrien, så står den for noe sånn som 7% av de globale utslippene i verden. Det vil altså si at hvis sementindustrien var et eget land, så ville det faktisk være den tredje største utslippsnasjonen like etter Kina og USA. For industrier som dette, så er karbonfangst og lagring, såkalt CCS, en god løsning. Ja, jeg vil si kanskje den eneste løsningen. Bildet på skjermen nå, den viser Norcem sin fabrikk, sementfabrikk i Breivik. Og gjennom Langskip og Northern Light-prosjektet, så vil dette anlegget bli verdens første sementfabrikk med CO2 fangst og lagring allerede i 2024. Det skal vi være stolte av her i Norge. Andre eksempler på industri med tilsvarende utfordringer er jo aluminiumsindustrien. Stålproduksjonen ble nevnt her fra Sverige, og forbrenningsanlegg fra Grove Fortum. Og forrige uke var jeg og besøkte det største forbrenningsanlegget i Danmark, som nå ser for seg at de skal fange CO2-en og lagre dette i nær fremtid. Og vi som sitter i Northern Lights-prosjektet, vi er jo ute og snakker med potensielle kunder om å lagre CO2-en deres. Og det er en lang kø med potensielle kunder, og den vokser raskt.
Og hvis vi summerer opp alle utslippene til de kundene vi nå snakker med, så utgjør det 10 ganger det potensialet som ligger i Northern Lights. Og vi i Equinor er derfor veldig glade for at myndighetene nå har gått til det steg og lyst ut ytterligere CO2-lagerlisenser. Dette er ekstremt viktig, og dette er noe mer omtrent er alene om å tilby Europa. Så langt så har jeg stort sett snakket om CCS, og det er selvfølgelig superinteressant, men det var jo egentlig ikke temaet mitt i dag. Men når vi først har fått CO2-lager på plass, så åpner dette for storskala produksjon av hydrogen. Vi snakker ofte om hydrogen som om det er noe nytt, men hydrogen har jo faktisk vært med oss i flere tiår allerede, og hydrogen er en velkjent innsatsfaktor i raffinerier og petrokjemisk industri, og vi i Equinor produserer og bruker mye hydrogen på Mongstad, og det har vi gjort siden tidenes morgen der. I dag derimot så produseres nesten all hydrogen, altså mye som 99%, basert på fossile kilder, fortrinnsvis gass, med tilhørende store CO2-utslipp. Sånn hydrogen kaller vi gjerne for grått hydrogen. Blått hydrogen, som jeg snakker om, har tenkt å snakke mest om i dag, er basert på samme produksjonsmetode. Man splitter gassen, altså CH4, i CO2. Men i motsetning til grå hydrogen, så fanger vi CO2-en før den slippes ut. Så lager man permanent, for eksempel i Northern Lights lagerprosjektet. Grønt hydrogen er en helt annen produksjonsmetode. Hvor man faktisk bruker strøm til å splitte vann i hydrogen og oksygen. Strømmen som vi bruker for å splitte da vannet må være fornybart for at vi skal kalle det for grønt hydrogen. Det var en liten sånn voksen opplæring i de ulike fargene på hydrogen. Som jeg nevnte, så er hydrogen en kjent feedstock da, i petrokjemi og raffineri allerede. Men det vi ønsker å gjøre nå, det er å introdusere hydrogen i energimarkedene som en energibærer, og det er det som er nytt. Og så kan vi spørre oss igjen, ja, men hvorfor skal man ha hydrogen? Det vil være dyrere enn fornybar industri. Men for å illustrere det poenget, så har jeg tatt med denne sliden, og det den viser egentlig de 4 hovedenergisektorene. Det er transport, kraft, industri og oppvarming. Og så viser han da hva er det som er lett å dekarbonisere, og hva er det som er vanskelig å dekarbonisere. Og vi i Equinor, og helt sikkert alle med meg, mener nok i dag at fornybare energikilder, sol og vind, bør få eksklusiv tilgang til det på venstre siden, altså det som er enkelt å dekarbonisere. Et veldig naturlig eksempel her er personbiler. Disse kan jo enten kjøre på batteri, eller så kan de kjøre på hydrogen. Men vi vet at batteriløsningen er mye mer energieffektivt, og derfor så bør egentlig ikke hydrogen spille noen rolle i personbilsegmentet. Enkelt sagt så bør egentlig batterier brukes der de kan brukes, og lades med fornybar strøm. Men hvis du ser på de større energiforbrukerne og tyngre transport, så er ikke lenger batteri nødvendigvis godt egnet. Fra et cruiseskip for eksempel, selv om vi nesten laster ned dette cruiseskipet med batterier, sånn at det omtrent synker, så vil batteridriften kun kunne gi dette skipet noen timer med framdrift
før du må til land og lade igjen. Hydrogen derimot i flytende form vil faktisk kunne gjøre at et sånt cruiseskip som typisk kanskje går i arktiske strøk eller noe sånt på lange ekspedisjoner, kan gå i en hel måned før du må til land og tanke igjen. Andre eksempler som det har vært innom allerede, innenfor tungindustri, krever jo store energimengder og ofte temperaturer som gjør at du må brenne et eller annet for å få flammer og høye nok temperaturer for at de kjemiske prosessene skal gå. Det lar seg rett og slett ikke gjøre å varme det så mye opp med strøm. En annen segment som virkelig trenger hydrogen. Og til slutt, så hvis vi tar eksempelet fra Storbritannia for eksempel, så bruker de 3 ganger så mye gass om vinteren for å varme opp husene sine som de gjør om sommeren. Og vi vet at hydrogen lar seg lett lagre på samme måte som gass, i motsetning til strøm. Og vi tror hydrogen kommer til å spille en viktig rolle også i oppvarmingssegmentet fremgjennom. Så blå og for så vidt og, eller veldig mye så, grønn hydrogen, de vil bli viktige energikilder for fremtiden. Men vi tror også at blå og grønn hydrogen vil erstatte denne grå hydrogenen i raffinerier og petrokjemisk industri. Vi i Equinor er enige på både blå og grønne prosjekter, og vi er helt overbevist at verden trenger begge deler. Vi trenger egentlig alle de virkemidlene vi har for å nå klimamålene våre. Men vi tror i midlertid at i alle fall ved normale gasspriser så har blått et kostnadsfortrinn over grønt. Men enda viktigere, mye viktigere faktisk, er det faktum at blått kan skaleres opp for raskt, og dermed løfter stor infrastruktur som må til for at vi skal få til et hydrogensamfunn. Og det kan løfte markedet, og dermed bane vei for den grønne hydrogenen fremgjennom. Og for å sette liksom behovet for hydrogen i et perspektiv, hvis vi bare hadde satt oss som mål og erstatte den grå hydrogenen med karbonfri hydrogen, og da så måtte vi faktisk ha tatt all, absolutt all investert, eller all sol- og vindkraftkapasitet som er på plass i hele verden i dag, og ganger det med 2, bare for å erstatte den grå hydrogenen. Så jeg tror helt opplagt at det er rom både for blått og grønn hydrogen. Fra Equinor sitt ståsted, så er vi ikke i tvil om at verden trenger store mengder både karbonfangst, blå og grønn hydrogen fremgjennom. Og vi har jobbet i lengre tid med CCS-prosjekter og hydrogenprosjekter, spesielt i Storbritannia, og har sett at myndighetene er veldig fremoverlente, ønsker å bygge på suksessen de har hatt med offshore vindprosjekt, og skaffe masse nye industriarbeidsplasser og beskytte de har i dag. Men vi har også prosjekter i Nederland, Tyskland og Belgia og USA, og vi ser en voldsom interesse for dette. Men vi må ikke glemme klemmemarkedet, og vi mener at Norge er fantastisk posisjonert til å utvikle den neste generasjonen av industri basert på disse 2 teknologiene. Vi har en helt unik tilgang på naturgass. Vi ser vekst fremover i naturgasspotensialet på norsk sokkel. Vi har, og dette er ekstremt viktig, vi har det beste CO2-lagerpotensialet uten tvil, flat out i Nord-Europa. Og dette ser verden, og de kommer til oss og spør om dette. I tillegg så har vi eksisterende infrastruktur som kan bli brukt igjen. Vi har rørledninger som kan transportere CO2 eller hydrogen, rørledninger som i dag transporterer gass. Og vi har kort avstand til
viktige markeder og industri. Og vi har bygd opp mange og gode relasjoner med disse kundene gjennom at vi leverer gass og olje til de i dag. Så i høst så inviterte vi egentlig med oss hele den norske industrien på en dugnad, og vi la fram en plan, en industriell plan for Norge, som vi kalte Norway Energy Hub. Den består i all hovedsak av fire elementer. Den består av elektrifisering av norsk sokkel. Den består av utbygging av storskala havvind, både flytende og bunnfast. Men ikke minst også av CO2-lagerutbygging og storskala hydrogenproduksjon. Vi tror at innen 2030 så er det fullt mulig å lagre 40 millioner tonn per år med CO2. Hvis du setter det i perspektiv, så slipper Norge ut 50 millioner tonn. Vi ser ikke for at vi bare skal lagre norsk CO2, men faktisk være en serviceleverandør for, eller service lagringsleverandør for hele Nordvest-Europa. Vi tror at det er økende, eller vi er helt sikre på at det er økende etterspørsel etter hydrogen. Og vi tror at innen 2030 skal vi i alle fall bygge ut 2 gigawatt med blå hydrogen, men vi bør sikte på å bygge ut i alle fall 10 gigawatt innen 2030. Så dette har vi invitert norske myndigheter med på. Vi har invitert NHO, vi har invitert LO, vi har invitert rett og slett de som vil være med. Og jeg synes at dette er en utrolig spennende og absolutt gjennomførbar industriplan for Norge, som setter oss på kartet, spesielt i forhold til CO2-lagring og hydrogenproduksjon. Så jeg tror jeg stopper der jeg, og sier tusen takk for at jeg fikk lov til å være med og dele litt av de tankene som Equinor har rundt dette med blå hydrogen. Tusen takk for meg. Takk skal du ha, Irene Romerov, for at du ble med oss fra Stavanger. Ja, grønt hydrogen da, og ammoniak til grønn transport. Svein Tore Holsetter, du er som allerede konsernsjef i Yara, og du skal nå tegne og forklare. Vær så god. Takk for det, og tusen takk for invitasjonen hit. Det føles veldig riktig å hedre Hans Christian med et seminar på hydrogen. Faktisk, siste samtalen jeg hadde med Hans Christian var sammen med Christian og Ole Erik og Øyvind som sitter her, og da var nettopp temaet grønt hydrogen og grønn ammoniak, og det engasjementet han viste for det var til stor inspirasjon og har vært med å drive industrien fremover i tenkningen rundt nettopp det her. Jeg er konsernsjef i Yara, og med det en feil egentlig, sjef for Norges største produsent av hydrogen. Nå mener jeg ikke nødvendigvis at det er en feil at jeg ble ansatt i Yara, selv om sikkert det er kolleger innimellom som synes det også, men jeg mener at vi er egentlig ikke i utgangspunktet ute etter å produsere hydrogen. I Yara har vi hatt ett mål siden vi ble etablert i 1905, og det er å skaffe mer mat til flere mennesker. Og for å gjøre det så trenger vi bedre og større avlinger. Og planter trenger nitrogen for å vokse. Og også en del andre mineraler. Men sjeldne mineraler er nå én ting, men nitrogen, det finnes jo overalt rundt oss. Faktisk så er lufta som vi puster inn akkurat nå, 78% av den er nitrogen. Det er bare én hake ved det, og det er at
nitrogenet i lufta klarer ikke å trenge seg ned i bakken, sånn at det tilgjengelig for røttene til plantene. Og det som vi ser på bildet her, på den nettleggs til høyre, når det blir mindre nitrogen tilgjengelig i jorda, så må røttene strekke seg lengre og lengre ned i jorda for å finne nitrogenet. Og da ser vi det som kommer på toppen, det blir jo en ganske spak utgave av den vi ser helt til venstre, som har tilgang på alle mineralene. Så utgangspunktet her er at vi over tid, etter hvert som befolkningen på jorden økte, og det var behov for mer og mer mat, og jorden ble utarmet for mineralene, da særlig nitrogen, så ble avlingene mindre og mindre. Og man måtte finne en måte å hente nitrogenet ut av lufta på, og gjøre dem i fast form. Og løsningen på det kom på et sted ikke veldig langt unna her på universitetet i Oslo. I 1905 så sto verden og Europa overfor en sultkatastrofe, og Norge var ikke noe unntak for det. Det var matmangel i Europa, og det var matmangel i verden. Og det man da trengte, det var en gnist for å hente nitrogenet ut fra lufta og få det til å binde seg inn i noe fast som vi kunne spre til jorda og plantenes røtter. Og det løste Christian Birkeland og Sam Eide sammen med det produktet. Og det produktet, gjødsel, det er faktisk den oppfinnelsen i verden som har gjort mest for å redde menneskeliv. Som du ser her, så 2,7 milliarder mennesker. Og det er tilfellet i dag også. Halvparten av verdens befolkning får sin mat på grunn av mineralgjødsel. Utrolig viktig oppfinnelse. I 2022 så er vi dessverre igjen i en situasjon hvor verden står overfor en matkrise. Etter å ha vært på rett vei i veldig mange år, så snudde pilen igjen i 2020 som et resultat av pandemien. 100 millioner flere mennesker som går sultne til sengs. 800 millioner mennesker totalt. Og det er igjen de svakeste som blir hardest rammet. Det er de som er hardest rammet av klima, det er de som er hardest rammet av konflikter, og det var de som ble hardest truffet av korona. Og nå har vi også krig i Europa. Det er en krig i det som kalles Europas kornlager, og det har blitt invadert av det landet som er verdens største eksportør av hvete. Og Russland kontrollerer også forekomsten av de fleste av mineralene som jeg akkurat har snakket om, som plantene trenger for å vokse. Vi fordømmer den russiske invasjonen av Ukraina, og vi ser tydelig at også i denne konflikten så forsterker den matkrisen vi allerede har kjempet mot. Og samtidig så har ikke klimakrisen forsvunnet, selv om det nå er enda flere kriser som må løses. Vi må skaffe enda mer mat til enda flere mennesker, men vi må gjøre det på en måte som ikke slipper ut mer CO2. Yaras svar er å fjerne utslippene fra vår produksjon, samtidig som vi produserer mer mineralgjødsel. Og de dyktige fagfolka som vi har på fabrikken vår på Herøya, de er klimaløsere. Og de har allerede fjernet 1,6 millioner CO2-ekvivalenter i utslipp i året, samtidig som de har økt produksjonen. Nå handler det om å fjerne de siste 800 000 tonner.
Og som vi ser her, det vi da jobber med å gjøre, det å ta bort naturgass, CH4, som da gjør at vi kan ta bort CO2-utslippene og erstatte det med å splitte vann, altså at vi henter hydrogenet ut av vannet, akkurat som vi hørte Kjetil Staalesen snakke om innledningsvis. Men det en spennende ting til her som vi kan gjøre. Det ene at vi da kan produsere utslippsfritt grønt gjødsel, men vi kan også bruke ammoniakken som drivstoff, og særlig innenfor shipping. For å ta det i rekkefølge, la oss få batterier i alt som kan drives av batterier. Vi har selv laget et batteridrevet selvgående lasteskip, Yara Birkeland, i samarbeid med Kongsberg Gruppen og andre ledende teknologileverandører innenfor det maritime. Så der hvor batterier kan gjøre jobben, sett inn batterier. Det samme med hydrogen. Og som vi hørte fra Irene i Equinor, så er det riktig å bruke hydrogen på kortere avstander. Og der hvor det er kostnadsmessig riktig, bruk hydrogen. Men ammoniak har noen fordeler som gjør at det egner seg særlig godt som drivstoff, der hvor tunge ting skal være ute av havn i lengre perioder. Lasteskip, offshore supply-båter og havgående fiskefartøy, for å nevne noen. Og det fordi nitrogenet i ammoniakken, husker Kjetil Staalesen sin NH3, altså man har da et nitrogenmolekyl, og det tar tak i tre hydrogenmolekyler og trekker de inn til seg. Og det som da skjer, at hvis vi har to like bøtter, en med hydrogen og en med ammoniak, så vil det være omtrent 50% mer hydrogen i bøtta med ammoniak enn den med hydrogenet. Og det nettopp fordi nitrogenet trekker hydrogenet sammen og komprimerer det på en bedre måte. Og i tillegg så er det jo lettere å transportere noe som i væskeform i stedet for damp. Både ammoniak og hydrogen i gassform i romtemperatur. Men ammoniak, det blir flytende ved minus 33 grader. Mens hydrogen, det må kjøles ned til minus 253 grader, altså veldig nære det absolutte nullpunktet. Altså trengs det mindre energi for å gjøre ammoniakken flytende, og derfor lettere å transportere ammoniak enn det å transportere hydrogen. Og ammoniak har vi jo transportert rundt i verden i flere tiår, så det allerede en eksisterende infrastruktur for å håndtere det. Så for å oppsummere, Norge har veldig store muligheter innenfor grønn ammoniakproduksjon, og ved å legge om eksisterende produksjon, så kan vi kutte utslipp i vårt tilfelle på Herøya 800 000 tonn utslipp som kan tas bort. Og det et av de største punktutslippene i Norge som forsvinner når vi går fra gass og til kraft. Og det gjør igjen at vi kan lage en helt ny norsk verdikjede med lavutslippsløsninger innen skipsfart, som da går på grønn ammoniak i stedet for sort diesel. Og jeg mener at det et kinderegg som ingen av oss har råd til å gå glipp av. Men for å lykkes så trenger vi de kloke hodene til fagfolka, både våre og deres og kollegaene våre i andre bedrifter, og vi trenger modige kunder som villige til å satse grønt og tror på at det vil lønne seg. Og så trenger vi en aktiv stat som legger til rette for at norske bedrifter både kan kutte egne utslipp og posisjonere seg i det som blir et viktig eksportmarked. Og vi har allerede tatt det første
steget. Tirsdag forrige uke så satt statsminister Jonas Gahr Støre spaden i jorda for prosjekt Skrei. Det er et pilotdemonstrasjonsanlegg for produksjon av grønn ammoniak i Porsgrunn. Og allerede neste år, og det her er viktig, allerede neste år så vil produkter være tilgjengelige så vi kan begynne å lage nye markeder og produsere produkter som skal inn i både landbruk og inn mot energi og shipping. Og i denne forsamlingen her så ser jeg jo flere av de gode kreftene som skal til for å få til en full elektrifisering av store deler av norsk industri. Så la oss brette opp ermene og sette i gang med hardt, men utrolig viktig arbeid. Takk for oppmerksomheten. Takk for å fortsette hvis du går over der. Nå har jeg gleden av å invitere opp tre konsernsjefer til, og ikke minst en forbundsleder. Det er Øyvind Eriksen fra Aker, Hilde Merete Åsheim fra Hydro, Kristian Rynning Tønnesen fra Statkraft. Og vi skal da ha en samtale om de utfordringene som er dagens tema på dette minneseminaret. Og Øyvind Eriksen, la meg begynne med deg. Hvis dette seminaret hadde vært for 19-20 dager siden, før invasjonen av Ukraina, hadde vi da tenkt annerledes enn hvordan du er nødt til å tenke i dag? Ikke i substans, men i tempo. Det vi går gjennom nå kommer til å få langvarige og dyptgripende konsekvenser, selvfølgelig geopolitisk, men også for energimarkeder, for tilliten til Russland, ledet av Putin, er brutt og kommer neppe sikkert tilbake, for det er et helt nytt regime i Russland. Og i mellomtiden så går Europa gjennom en sjokkopplevelse. Vi er avhengig av russisk energi. 40% av Europas kraftforsyning kommer derfra. Det er en risiko for at den forsvinner. Og vi diskuterer det som om det var en risiko som dukket opp i dag. Men faktum er at vi ble advart for akkurat denne situasjonen av Ronald Reagan for 40 år siden, og her er det. Så det er en øyeåpner. På kort sikt så er det energibesparende tiltak som eventuelt må løse en akutt situasjon. På mellomlang og lengre sikt er det de temaene som vi diskuterer her i dag, å gjøre seg uavhengig av Russland, og i størst mulig grad gjøre det med grønn energi. Men du tenker at det som dessverre nå foregår i Europa med en krig, det vil da også på dette området som i dagens tema ha langsiktig virkning? Fordi vi forstår at det må skje nå, og vi må slutte å utrede, og vi må begynne å handle. Ja, Hilde Merete Åsheim, du nikka. Ja, vi har jo vært ute og snakket om dette før krigen kom, og det haster, fordi at skal Norge virkelig stå frem da, som en nasjon som kan bidra i dette energiskiftet, så er det nå, og det haster. Vi må gjøre mye allerede innen 2030, og vi vet hvor lang tid det tar å bygge ut både vannkraft, vind på land og i havet. Og det er jo også nå en mulighet virkelig til å se Norge som en energi- og industrinasjon, som kan gjennomføre den omstillingen som vi står overfor, knyttet til olje og gass. Mm. Og nå tror jeg bare den situasjonen med Ukraina og avhengigheten av russisk gass har bare forsterket behovet for at det haster. Mm. Er det en varslet krise? Jeg tror hvis man setter sammen alle analysene, så burde man ha sett at her må vi ha en langsiktig, ambisiøs plan, og den haster nå på å få fram. Jeg er glad for hva næringsministeren sa her i stad, men det haster å få det fram. Sett fra Statkraft-side da, Kristian Rinning-Tennesen. Det er helt forferdelig det som vi opplever i Ukraina nå, og det ryster oss alle. Det henger en tom sky over oss når vi snakker om andre ting. Men når det gjelder energimarkedet,
Og så er det akkurat som Øyvind sa, alt vi har snakket om før gjelder jo. Vi må bare spide opp det grønne skiftet, men det er med en begrunnelse til, og det er frigjøringen fra russisk gass, som Europa nå er veldig opptatt av. Både tempo må økes, men også størrelsen, dimensjonen og ambisjonene. Og i Norge så vil jo vi nå bli den største gassleverandøren til Europa i løpet av veldig kort tid. Vi har enorme ressurser ute i Nordsjøen i offshore vind, og hvis vi designer det riktig, så kan vi både øke mengden kraft inn til Norge, så vi kan bygge opp en grønn industri, ammoniak og andre ting, men vi kan også bli en stor leverandør av fornybar strøm til Europa på en størrelse som monner også sett opp mot dagens olje- og gassindustri. Sånn at her er vi en situasjon hvor vi faktisk kan bidra så det monner fra norsk side for å hjelpe Europa med sin fremtidige energiforsyning. Norge blir viktigere. Norge blir viktigere for Europa, og det som skjer nå vil også forandre norsk industri. Dette gjelder ikke bare måten vi produserer energi på, men måten vi bruker den på. Det, alt som har med gass å gjøre vil måtte brukes med omhu, fordi Europa vil miste eller selvvalgt kutte ut 40% av sin egen gassforsyning. Da må vi fortsette å sende gass til Europa, men de er nødt til å rasjonere mer med den. Og så kan vi hjelpe til med å få mer kraft ned via offshore vind og mer produkter, grønn gjødsel, grønn stål, vi kan lage batterifabrikker, alt det som vi har snakket om før kan vi gjøre bare i dobbelt så stor tempo og i mye større ambisjonsnivå. Jeg tror da til en forbudsleder som alle vet i industri og energi, hvordan tenker du om den tragiske situasjonen som oppstått og konsekvensene for dagens tema? Det er jo et paradoks at vi som nasjon skal liksom tjene på den situasjonen som er. Altså når verden eller Europa snur seg mot oss og ber om at vi skal eskalere eksporten av gass. Men jeg tror liksom vi er nødt til det. Altså når Europa etterspør energi, og vi er i stand til å levere energi i flere former, ja, så må vi tenke gjennom at vi har et oppgave å gjøre det. Men så tror jeg vi må liksom tenke liksom det her har jo eskalert det her. Jeg tror vi fikk jo en god forsmak allerede i fjor høst, altså lenge før de første soldatene gikk over grensen, på at energibalansen i Europa var i ubalanse. Og det gjorde jo at norsk gass allerede da ble produsert i den skalaen som vi gjorde. Altså cirka 10 ganger all norsk vannkraft er jo der vi eksporterer av gass til Storbritannia og kontinentet. Og så får du det her på toppen. Men jeg tror det er som vi er nødt til å ikke glemme noe, altså bare var krigsfokusert og levere i forhold til det, det er jo det som egentlig startet hele den prosessen i Norge, og det er jo de klimaforpliktelsene vi har tatt på oss. Så underveis altså, i forhold til at Europa forlanger at vi skal stille opp for de, så må vi samtidig ikke glemme akkurat det som egentlig har startet det her skiftet i Norge, og det er de klimaforpliktelsene vi har vært med og tatt, som gjorde at vi lagde veikart for både prosessindustrien, der vi skulle vise til hvordan vi skulle få ned utslippene likt Yara-prosjektet, men også i forhold til hvordan vi skulle ta ned utslippene på sokkelen, altså for å levere i forhold til de globale forpliktelsene vi har tatt på oss. Og det har både gitt oss utfordringer, men også masse muligheter. Altså for at det er ingen tvil om at Yara-prosjektet, bare for å ta det som et eksempel, både kutte utslippene, altså litt sånn nordnorsk matematikk, nesten 2% av de norske utslippene av CO2, men samtidig gir nye industrielle muligheter. Og det er jo det vi må bygge videre på. Og ikke glem det, altså, mens vi skal håndtere holdt på seg situasjonen med en konflikt i Europa. Jeg husker at du har jo allerede hatt ordet, men sett fra Yaras side. Du var inne på det innlegget ditt. Ja, altså, Ritikon har jo med denne energibalansen vi har i Europa, har jo vært der lenge, men det er jo først nå at det virkelig har blitt brukt som en trussel å holde tilbake gass. Altså selv i den kalde krigen så kom det jo gass, det ble ikke brukt som et politisk verktøy. Nå har det, og da er tilliten brutt, og da er det hastende virkelig for Europa å både reagere med sanksjoner mot Russland, men også bli mer uavhengig. Og der har Europa nå gått ut. Vi skal redusere
outsourcing av russisk gass med 2/3 innen slutten av det året her, og helt ut innen 2030. Det en massiv endring, og det ber da også Norge om hjelp, og det må vi jo bidra med. Og en del av den løsningen er jo å bygge ut mer fornybar kraft, og da det som hjalp for 3 uker siden, det gjelder ikke lenger. Nå må vi ta en ny runde på hvilke ambisjoner vi skal ha på kraftutbygging, så det vi trenger nå er en massiv utbygging av fornybar kraft i Norge. Det som er lansert så langt, det er lite, alt for lite, tøstelite. Nå må det være mange ganger det, for å være med og levere på det Europa. Mener du at det du sier nå er realistisk? Ja, altså, jeg skjønner ikke helt hvorfor vi skal holde tilbake, altså hvorfor skal vi bruke så lang tid på å utrede og planlegge i stedet for bare å gå ut og starte prosjektene, bestille turbinen og få det her gjort. Altså, ta eksempelet med starten på mineralgjødselproduksjonen i 1903, altså fra 1903, når Birkeland kom opp med ideen til man hadde fabrikker på Notodden og i Rjukan. Det var 1911, så hadde man fulgt oppe og gått 8 år, og det er 8 år frem til 2030. Ja. Det klarte man for 120 år siden. Hvorfor klarer vi ikke det nå? Spør du meg? Ja. Hvis du skal få et svar nå av sjefen i Hydro. Nei, men grunnlaget for Norges velferdsutvikling har jo vært med utgangspunkt i energi. Både olje og gass, men Stam Eide og Kristian Birkeland, det var jo vannkrefta som var utgangspunktet for at de klarte å hente nitrogen ut av lufta. Og hvis man ser på også mulighetene for industriutvikling videre, så starter jo med energi og krafta. Og derfor er det både det å legge grunnlaget for en ambisiøs og langsiktig industripolitikk, samtidig som vi også vil styrke oss i forhold til Europa, med at vi kan være en del av løsningen. Så det er jo veldig mange muligheter for Norge som gjør at vi kan fortsette den industriutviklingen og den velstandsutviklingen som vi har hatt opp frem til nå. Regjeringen til neste. Altså det vi står overfor nå, det er like stor endring som at verden har gått fra papirbasert til elektronisk kommunikasjon, eller fra hestekjære til moderne biler. Nå skal vi gå fra fossil til fornybar, som dominerer en energikilde i verden, og vi sitter på begge spakene her i landet. Bare vindkraftpotensialet utenfor Sør-Norge, sør for Trondheimsfjorden, hvis vi utnytter 10% av det, så er det 300 terawattimer ekstra. Da tredobler vi kraftproduksjonen i Norge. Og da snakker vi om en skala at vi kan bygge vindkraftfabrikker, vi kan bygge nye kabelfabrikker, og vi kan gjøre det noe som blir veldig kostnadseffektivt. Bare Statkraft alene sitter i 7 hydrogenprosjekter i Norge. Nå et av de sammen med Yara og Aker sammen, og vi ser på andre ting også, hver for oss og sammen. Det er altså så mange muligheter, og et Europa som nå intenst skal ha ikke-russisk energi. Så hvorfor, hvis vi noen gang skal slå til, så må det jo være nå. Jeg vil begynne der vår svenske kamerat næringsministeren var. Det som gjør at investorene nå kommer til Norden for å investere, det er for at de har fossilfri energi som innsatsfaktor. Og derfor er det viktig, altså med tanke på det grønne skiftet, altså de klimamålene vi har satt oss i lag med industrimålene, at vi tenker at det er vannkraft og havvind som vi må bare få fakta på, altså skal vi greie å liksom nå de her norske klimamålene og de norske industrielle mål. I forhold til den andre tilleggsutfordringen vi har nå med liksom, man skal fortsette å forsyne Europa med energi. Jeg sa det i stad, 10 ganger all norsk vannkraft er det vi eksporterer, altså hvis du regner norsk gass om i strøm. Og det er der vi har muligheten. Så vi må samtidig også, vi kan ikke liksom bare si at ja, vi skal eksportere gass, da må vi ha en gass å tilby. Og derfor må vi også sørge for at vi leter etter mer gass. Vi må produsere mer gass. Skal vi både kunne utvikle blått hydrogen, men også være den eksportøren av energi til Europa som ligger i selve naturgassen. Bare si at vi må for Guds skyld ikke sette oss i den situasjonen at vi eksporterer all naturgassen ufredelig. Og at vi må importere blått hydrogen. Den er ikke jeg med på. Vi må sørge for at vi sørger for at vi får merverdi ut av den naturgassen og tilbyr Europa CO2-fri blått hydrogen. Vi får brukt den infrastrukturen som vi selv har investert i på norsk sokkel med Langskip og Northern Light.
Og dermed også vise for Europa at vi mener alvor med investeringene vi har gjort det. Det er trygt å komme og deponere CO2 på norsk sokkel. Jeg håper at det er politikere både i posisjon og opposisjon som hører på budskapene nå, så får vi fange opp det senere. Øyvind Eriksen, du skal få lov til å si det du hadde tenkt å si, men kan du også svare på, har du tro på, så med din lange erfaring fra næringslivet og samarbeid med myndigheter, at det går an å gjøre det så raskt, endringene som det her sier? Det er akkurat det jeg har tenkt å si. Okay. Fordi i substans så er svaret ja, det er realistisk, men i tid er svaret ganske sikkert at det er urealistisk. Og derfor er det så viktig at vi går fra de lange ambisjonene, og vi ser den samme problemstillingen, samme muligheten, til å diskutere hva skal til for å gjøre taktskiftet og for å lykkes med den omstillingen. Og alt for ofte så stopper vi også på denne scenen med det selvsagte, og går ikke inn i materien om hva skal til av infrastruktur. Europas gassinfrastruktur tok over 100 år å bygge. Nå tar vi fint av den skal erstattes og videreutvikles for hydrogen og andre flybare kraftkilder. Hvem er det som skal bygge dette? Hele verden skriker etter arbeidskraft, også i Norge. Samtidig er dette en enorm oppgave i Norge og utenfor Norge som vil kreve kapasitet og kompetanse som ikke finnes i dag. Og et tredje suksesselement er kapital. Disse prosjektene vil kreve enormt med kapital. Og det er ikke forvalterne i oljefondet og deres kolleger rundt omkring i verden som sitter på den kompetansen som skal til for å gjennomføre prosjektene. Men de må finne en måte å samarbeide med industrien og industrikompetansen på, som løser oppgavene i stor skala. Og det er disse temaene som kreves oppmerksomhet og som må diskuteres, ikke bare internt i styrerommene, men på tvers av private og offentlige aktører. Vil det kreve mye mer samarbeid mellom dere som står her og myndighetene? Altså, vi trenger jo ikke sparkapital, vi trenger kompetanse og kapital, og kapitalen i dag følger kompetansen. Vi trenger sterkere industrimiljøer, både store og små bedrifter. Og Norge har jo faktisk fra 1903-1905 og i tiårene etter det greid å industrialisere hele landet med vannkraft og tilhørende industri, og vi har greid en olje- og gassindustriutbygging på ca. 50 år som er verdensledende. Nå må vi greie oss å ta det grønne skiftet og bli verdensledende på det også. Og Statkraft, vi har bare selv en plan om å komme opp i en utbyggingstakt på mellom 40 og 50 nye kraftverk i året om 3 år fra nå. Og da, og alle våre midler som vi ikke betaler som utbytte, det går til fornybare prosjekter. Slår vi sammen hva bare vi som står her på scenen har, så er det vanvittig vekstevne. Så dette tror jeg er mulig. Kan du eskalere tempoet? Jeg har lyst til å bare slå et slag for, vi snakker om industri, og jeg representerer jo aluminiumsindustrien både i Norge og globalt, og vi er i markedet med lavkarbon aluminium. Jeg var inspirert av innlegget til næringsministeren fra Sverige. Og vi har noe av det laveste CO2-fotavtrykket i verden allerede, med utgangspunkt i vannkraft og vind. Skal vi klare, og målsettingen vår er å produsere et karbonfritt aluminium. Vi ser jo konkurransen fra stål og andre materialer, og vi må være med i det reset. Og da trenger vi hydrogen for å ta ut det siste, fordi vi ikke kan eksplisere gassen som vi bruker i støperiene våre. Og derfor har vi som Hydro tatt utgangspunkt i at vi også ønsker å være med å produsere hydrogen for å ta ut karbonet, siste karbonet i våre prosesser, samtidig som vi kan bygge opp en produksjon av hydrogen også for tredjepartsmarkedet. Men til det så trenger vi også mer kraft, mer fornybar kraft. Vi kommer til å produsere grønn hydrogen. Da trenger vi også mer fornybar kraft for å løse den og være helt i spiss i verdensmarkedet. Og vi får betalt for det. Vi får premier på de grønne produktene, og det viser jo at markedet er i betalingsvillig for lavkarbonproduktene. Og det er jo det som er også viktig med at vi får mer kraft inn, slik at vi også kan utvikle industri. Og du tror at det er et argument som nå vi slår gjennom? Ja, vi er alle opp mot det å løse planetens utfordring, og vi må gå mot null.
Og da må vi jage på de virkemidlene vi har. Fortsette. Ja, bare for å bygge på det, det Hilde. Vi må løse klimakrisen, altså vi er nødt til å redusere utslippene vesentlig fra der vi er i dag. Samtidig er flere av de industriene her i en tidlig fase, sånn at de står ikke på egne ben sammenlignet med fossile alternativer i dag. Og nettopp derfor er offentlig-privat samarbeid avgjørende, at det man sammen finner løsninger, sånn at man får skala og innovasjon som da drar kostnadene ned og som gjør det konkurransedyktig over tid. Og flere av de industriene vi har vært innom i presentasjonene i dag er en tidlig fase. De kommer. Det er mange land som jobber med å få det her på plass. Og her må vi også som nasjon ta et valg om vi skal inn i det eller ikke. For resten av verden sitter ikke og venter på at vi skal gjennom alle våre prosesser for å se om det her er noe som vi får til. Her gjelder det også å melde seg på. Og felles for de aller fleste, det er behovet for elektrisitet eller fornybar kraft. Og da gå til elektrifisering av altså industriprosesser, da trenger vi mer energi. Og her må vi også jobbe mellom det offentlige og private for å få det til. Ja, jeg mener, vi er jo Norge da. Og det er jo sånn at når vi i Norge bestemmer oss for at vi skal samarbeide om ting og ting, så får vi jo faktisk tenkt for å skje da. Nå har vel både denne L- og NO-plattformen vært nevnt før i dag. Vi selv tok initiativet til en møteplass som heter Krafttak, der prosessindustrien i Norge møter energibransjen, altså for å utvikle ting i lag. Kombinert med en Hurdalsplattform som jo er veldig klar på at vi er nødt til å ha en aktiv stat, som jobber i lag med partene for å skal vi lykkes med det grønne skiftet. Både få mer energiproduksjon, men også det grønne industrielle skiftet vi skal gjennom. Så den trepartsdialogen ligger jo alt til rette for hvis vi greier bare å utnytte handlingsrommet som er der. Og så er det jo sånn at det som kreves er jo mer kraft da. Og så må jeg si at nå smilte jeg når Statkraft sa at overskuddet som nå er alt for stort, det hadde jo sagt at du er enig med meg i, eller med resten av Norge, altså på grunn av at kraftprisene er så høy, men altså, man skal bruke overskuddet nå på å reinvestere i mer vannkraftproduksjon. Og det er jo det vi trenger. Havvind, vi er i gang. Og jeg er optimist på at hvis man jobber i norsk modell, så skal vi greie å løse de utfordringene vi har i laget. Altså. Men tempoet må akselereres. Jeg mener tempoet allerede akselereres, og jeg synes det var veldig sterke signaler fra Statkraft her på investeringer på vannkraft. Vi har nå rullet ut de første havvindprosjektene sør i Nordsjø, og jeg tror det kommer mer. Altså. Og jeg tror liksom, de initiativene som industrien selv peker på, meget interessant kart som Equinor hadde på tavla her i stad, så er det ganske mye kraft som ligger i de prosjektene de ønsker å gå i gang med på havvind. Og alle de prosjektene de peker på, det er kraft som skal inn til land, og som gjør at vi styrker kraftbalansen i Norge. Så den har vi. Mer vannkraft. Industrielle prosjekt. Jeg er forbundsleder i et forbund som lever av elektrokemisk industri. Jeg er veldig optimistisk for fremtiden. Så bra. Da var det Statkraft og så Aker. Ja, når det gjelder kraftsituasjonen, så vil det fremtidig i Norge ha veldig mye vindkraft og stor effektstyrke i vannkraften. Begge deler vil vokse, men det som vil vokse mest i energitermer, det er vindkraften. Og det aller meste av det vil være offshore, men vi må også bygge ut noe mer på land. Når det gjelder hydrogen, hva skal til for å få fart på det, så er det basically at vi må regulere inn bruken. Vi må sette sammen med EU, så må det settes krav til å bruke mer områder, spesielt innen transport og industri, hvor det blir bransjereguleringer, utslippsfri transport, grønn gjødsel og så videre, med felles krav til mange. Da vil de beste løsningene vinne, og da vil hydrogenet være blant de beste. Så det er det antageligvis det aller viktigste. Så må vi også ha fastpriskontrakter på å redusere CO2-utslipp, sånn at man kan få en forutsigbarhet på hvilken inntekt det skal gi. Og så må det noe investeringsstøtte, men den skal være i starten, og langsiktig så skal jo alt dette bli lønnsomme bransjer. En veldig interessant mulighet for Norge er jo å begynne å blande inn hydrogen i naturgassen. Det kan blandes inn et eller annet sted mellom 10 og 15%
uten å skape problemer for dagens kunder. Og energiinnholdet vil jo bli enda mer boostet enn de prosentene, fordi hydrogen er veldig energirikt. Så vi trenger ikke å vente på et nytt hydrogennett i Europa. Vi kan begynne noe allerede nå med blått hydrogen. Grønt hydrogen vil komme, holdt på å si, overalt i mindre og mellomstore prosjekter, for det kan produseres der det skal forbrukes. Men blått hydrogen kan vi blande og sende rett til Europa som en økt, skal vi si, andel av energi i det vi allerede selger. En felles nevne for det vi alle sier, er at nå er tiden inne både for myndighetene og for oss som bedriftsledere å tenke helhetlig og stort. Fastlands-Norge, husholdninger og bedrifter trenger mer ren kraft. Det er et stort behov for å elektrifisere oljeinstallasjoner på norsk sokkel. Og vi har et ansvar og en mulighet i Europa som skal fylles. Så mange av de diskusjonene som vi hadde fram til for et par uker siden, ser vi nå i et helt annet lys, og vi må tenke større og mer helhet. Og der er fagbevegelsen med definitivt. Ja. Vi må være med. Det er fremtiden til arbeidsplassene for medlemmene våre som vi snakker om, og fremtidige generasjoner med arbeidstakere i norsk arbeidsliv. Så vi må selvsagt være med, ellers er vi ikke noen norsk modell. Vi må gå inn for landing. Eriksen sa i sted, henviste til en tidligere president Reagan, men en president som har sittet etter ham sa «Yes, we can». Kan det være konklusjonen på den samtalen vi har hatt nå, hvis du tar en runde på det? Dette skal vi få til, bosetter. Ja, absolutt. Og jeg mener jo at hvilken annen nasjon har et bedre utgangspunkt for å få det her til enn Norge? Jeg kommer i hvert fall ikke på noen. Ja da, jeg er veldig optimist. Vi har ikke vært så veldig mye inne på det Europa-sporet som jeg mener vi har vært alt for slapp på i noen år. Jaha. Og det er jo varslet en mer entusiastisk Europa og aktiv Europapolitikk overfor det her med industrisamarbeid. Og Carl Petter, jeg synes det var mange, mange prioriter som arbeider mellom Norge og Sverige her, så jeg tror du skal ta en par dager ekstra eller med Peggy for å lage noen industriprosjekter som vi kan være med på. Så har vi jo allierte i EU også da, som skal være med og få det her på plass. Jeg tror det er mulig, men jeg tror at vi nå må forene kreftene og få en felles politisk plattform på at nå det haster. Og da tror jeg vi har alle muligheter for å styrke oss både som nasjon og også styrke posisjonen vår i Europa. Jeg tror også samarbeid er nøkkelen geografisk med Sverige, med Europa, som nå trenger den energimengden som Norge kan stille opp med. Og industrielt mellom kraftindustrien, leverandørindustri og de store industribedriftene i Norge. Og så trenger vi all den innovasjonskraften som de små selskapene kan være med og bidra til i tillegg. Og alt vi snakker om av dette her er jo IT-styrt. Sånn at summen av dette her, det er jo Norges industripolitikk for de neste 30 årene. Jeg vil avslutte med å svare et rungende ja på spørsmålet ditt og hylle Hans Christian. For det vi trenger er mindre prat og mer handling. Og for 2 år siden så var det en helt annen krise. Da var Norge i ferd med å miste 10.000 arbeidsplasser på grunn av usikkerheter. Hans Christian sto sammen med Ole Erik og noen industriledere opp og fikk på plass en tiltakspakke for å holde aktiviteten opp i leverandørindustrien med olje og gass. Det var et grep som ikke bare var for å opprettholde noe kompetanse og kapasitet i norsk olje- og gassindustri, men det var like mye en mulighet for bedriftene til å omstille seg til de nye næringene som vi snakker om. Og vårt felles prosjekt, Statskraft, Yara og Akers felles prosjekt på Herøya, som kontoret snakket om. Det var mitt siste minne med Hans Christian. Jeg ringte han, fortalte om det, og han jublet i telefonen. For det passet som hånd i hanske for hans ambisjoner innenfor grønn omstilling, hydrogen, samarbeid og industriutvikling. Det var en fin avslutning. Takk skal dere ha. Da får vi Peggy og Ole Erik opp, og de kommer her, og vi skal da avslutte med en liten samtale med dere to, og
Ja, det var jo til tross, Peggy, til tross, ja, det står der, Jesus. Til tross for det dystre bakteppet i Europa, så var det jo faktisk en del positive signaler på denne samtalen. Jeg synes det har vært kjempespennende å høre mer om det industrien gjør, hvilken vei de går, hvordan de tenker om de mulighetene som dette gir oss, er jo veldig spennende, og det viser jo også at vi kan få til ting, ikke bare i Norge, men også som kan være svaret på de utfordringene som Europa står i akkurat. Ja, jeg opplever en utålmodighet. Ja. Og du spurte jeg tenkte på hvilket ja, den er. For å ta veldig konkret. Og dette kan jo gå opp til de som var på linken. Jeg tippet at de sitter i budsjettkonferansen og har det litt stresomt, men dette kunne jeg hørt de fra oss i hvert fall. Og dette er ikke prioritert verkesorge. De bør legge til rette for mer vannkraftutbygging i Norge. Det kan de gjøre. De bør legge til rette for mer vindkraftutbygging på land. Det kan de gjøre. De må legge til rette for mer havvindutbygging. Flere arealer, det må gå raskere. Det skjer en del utredninger nå som skal gå til oktober. Trenger ikke utrede, vi har det klart. Vi har det klart, vi har vist hvordan vi skal gjøre det, så gjør det nå. Så, og det kan jobbes enda mer med CCS, ikke sant? Så poenget er at alt dette er også et forutsetning for å få hydrogen på plass. Vi trenger massivt mye mer kraftproduksjon i Norge. Og den må gå til Europa, og den må gå til Norge. Og vi må samarbeide med EU og med Sverige. Så jeg mener at de bare gjør det, og akkurat nå, så opplever jeg at det er litt mer utålmodighet i salen her, enn jeg opplever at det svares på fra politiske Norge. For det er fullt mulig å gjøre det, og det er ingenting å vente på. Ingenting å vente på. Vi må gjøre det nå. Yes, we can. Enig, Peggy. Ja. Ja, og ikke minst er jeg enig i det som ble sagt her om at vi har så mange muligheter. Og ikke minst så har vi mulighetene i denne samarbeidsmodellen vår. Jeg satt og tenkte på det også når Even Eriksen snakket på slutten her. Altså, Hans Christian var jo utrolig opptatt av samarbeid på alle nivåer. Ikke minst samarbeidet ute på bedriftene mellom tillitsfolket og bedriftslederne. Ikke sant? Alt det som skjer ute i industrien. Denne filmen som vi ikke viste, men som er lagd nede på Herøya, og klimaløserne våre der nede, Sven Tore, samarbeid oss imellom, samarbeid forbundene våre og landsforeningene, samarbeid med Sverige, det nordiske samarbeidet, hvis det var en gang vi virkelig burde trykke på å utvikle det videre, Karl Petter, så tenker jeg at sjansen er her nå, og de mulighetene må vi også gripe. Det høres ut for meg som nøkkelen er at vi skal vite at vi kan klare det, og det må skje gjennom samarbeid, ikke bare mellom dere to, men også de som sitter på kvekken. Absolutt. Så ser vi at det er godt samarbeid mellom næringsaktører, som gjør oss veldig optimistiske. Og jeg husker veldig godt, som Tore og Øyvind var inne på det, når vi hadde et Teams-møte hvor dere fortalte om Hegra, dette prosjektet, og hvor Teams-møtet begynte å bli litt stjelig, da husker jeg han satt nesten inne i skjermen, for han var så entusiastisk. Og det var også et eksempel på hvordan næringsaktører, som kanskje ikke før har samarbeidet så mye, gikk sammen for å få til store ting, så vi kan virkelig få det til. Vi kan virkelig få det til. Da sier vi at det er et bra avslutningsreplikk for dette minneseminaret. Takk til dere to også. Og takk til dere som har vært til stede her i salen, og til dere som har fulgt oss gjennom strømmetjenestene. Takk for i dag.